Endelig er den her. Bob Dylan er drita lei av å høre norske artister og trubadurer ødelegge hans viser. Nå kommer hevnen. Hør Dylan radebrekke og ødelegge norske perler ved å synge slik kun Dylan kan. Hvem har vel ikke et forhold til klassikeren? Fire pils og en pizza. Four bottles of beer and a pizza and some fine wine and every once in a... Den dype teksten og budskapet i Splittepine. For ikke å glemme den kritikerroste. Nei, så tjukk du har blitt. Oh my god, you're fat. You gotta lose some weight. You used to look like Halle Berry. Now you're more like Moscow Mary. My god, you're fat. I'm getting sick over here. I gotta throw up. Bob Dylans hevn, ute nå.